Anders, jeg må ha noe å drikke. Hvorfor har du ikke sagt noe? Jeg er bare litt tørst og jeg er litt sår i halsen. Du er jo glovarm, og du har to store hevelser her. Jeg føler meg bare litt svimmel. La oss få deg i seng da. Jeg kom mest, tante. Vi var i tølje, men nei, det bare er. Husstanden, alt folk er borte. Mannedauen, kaller de det. Pater Noster, Kies Inselis. Du må være sterk nå, Sunniva. Lover du med det? Jeg lover deg det, far. Seter er det beste stedet jeg vet om. Nest etter hjemme. Ikke vær lei deg. Alt går bra til slutt, skal du se. Jeg så den svarte fuglen. Den kommer hit. Det er døden, Sunniva. Døden. Du må stole på noe, Anders. Vi må svi ut verken. De skulle vært her for lengst. Far ville gjort alt for å sende oss et bud. Kom ut i deg! Det er godt! Du reddet livet mitt, Anders. Tusen takk. Moren din ser veldig trist ut. Men du kjenner jo ikke moren min. Skal du ikke be oss inn? Nei! Nei! Kom og stykke trynene! Bli kort og kom på dem!